Han der, så jorden her, beina går planta på jorda. I møte kommer han hyggelig. Helt fantastisk. Helt uvirkelig. Ja, det var kjempekjekt. Jeg bor ikke her da, men jeg kom hit for jeg har lyst til å se. Nei, det stort. Han virker som en bra fyr. There's our parachute tent where they fix the parachutes and the team were working. There's the ramp up there that I'm going to go off of. Hva sa Tom Cruise? De sa at ungene og alle andre kunne få ta bilder med han. Eller først når de kom, da trodde vi de skulle jage oss vekk, for vi hadde ropt og sånn. Ja. Men også når de sa det, da ble det litt... Da begynte hjertet mitt å dunke skikkelig, for det så var skikkelig stas. Jeg bablet I vei om at jeg hadde sett Top Gun, og vi har nå hatt Tom Cruise-bonanza nå I mange dager, og oppdatert oss på filmene, og vi filmfestival I Hagen, og vi har nå fri bane, eller klar sikt over til landingsområdet da. Men jeg hørte du nevnte rett før du gikk inn her at han måtte gjerne komme og spise vafler. Fikk du noe Nick Matt-Marley vafler? Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg vet ikke om han et så mye vafler. Men han takket han I alle fall, så enn om jeg sa at jeg bodde rett over her, så han, velkommen skal han være. Han sa han var tatt utrolig godt imot her på Hellesylt, og elsket bygda og folket, og ikke minst naturen, så det var helt amazing.